snart. Det er for tidlig å begynne. Altså, jeg har jo egentlig en strategi om å begynne det små. Men... jeg klarte ikke å la være. Gud, å, så deilig. Men det så rart at jeg ikke skal få lov å klemme på den. Du går rundt på den måten her hele tiden. Jeg skjønner det, Robert. Nei, dette også. Det. Nei, for jeg tenker, unger har vel også rett til å få klemme på ditt og datten. Men nå er det jo så veldig alt mulig sånn. Unger skal ikke ditt og ikke skal dem datt. Men når jeg vokser, det kan jeg si, det er viktig gulbransen på toppen. Ha, hvor kjeften går her, Robert. Nei, det er sant. Ja, det er sant. Han det er sant, åpnet Steiner. Døra, sto der i underbuksa, det er sant. Det er sant, Steiner. Det var det som skjedde. Det var jeg som... Er det parodien? Nei. Nei, jeg ikke noen figur nå, egentlig. Jeg meg selv. Det var det jeg visste. Jon ikke så dum. Altså. Det jo dumme, sånn. Nei. Sånn kan jeg begynne å le. Ok. Sånn rapehumor. Du kan bare si til meg. Nei, men... den der, du. Den var morsom. Der er... den var det, den. Den var veldig artig. Den var det, ja. Ja, den er fin.